du har vært ute og testet et nytt yrke, Magnus. Ja, eller et gammelt yrke. Et yrke som jeg synes har fått alt for lite tid på norske TV-skjermer, nemlig feieryrke. Okay. Jeg har møtt en av de i Norge som har feid aller, aller flest piper. Hvor mange piper snakker vi om da? 135.000 piper, Jon. Det herremannen som vi ser på bildet her. Det vilt mange piper. Han ser jo ut som en tegneseriefigur, men dette en ekte feier. Ekte feier. Helt klink ekte. Jeg har tatt på han. Altså ikke på... Han ekte menneske. Og jeg fikk være med han på å feie pipen til en venninne. Hvis det lov å si. Ja, det lov å si. Ja. Hva heter det redskapet man bruker når man feier? En kreis. Han fikk brukt kreisen. Spennende. Ja. Filmet dere dette, eller? Det ble filmet. Ja. Så vi kan jo se alt. Ikke alt, det er jo klippet ned. Men mye av det er med på filmen. En redigert versjon. Ja. Da ser vi på det her. Magnus som feier. Nå skal jeg møte en feier. Så nå kommer jeg til å lære alt om feieryrket. Og der kommer han. God dag, ja. Hei, hei. Kommer fra feievesenet. Magnus. Ja, Sigurd. Hyggelig. Vi på Koppang i Storevdal. Ja, det bra, for det glemte jeg å si i min intro. Vi på Koppang i Storevdal kommune. Ja. Ja. Og da skal vi ha et tilsyn hos Siri. Ja. Hei. Hei, hei. Der kommer du, ja. Vi har med assistenten der, ja. Hallo. Var ikke liten? Magnus. Nei. Da skal vi sjekke litt med røykplasjen din og slukkeutstyret. Og da ser jeg litt rundt hvordan det er med det. Ja. Der kommer Magnus her. Der, ja. Dette er fra 91. Det begynner å bli noen år. Ja. Så jeg anbefaler deg det, Siri, at du får tak i et skumapparat. Det gjør min skader. Ja, hvis du bruker et pulverapparat, så et trykk, så er jeg kvitt alt. Skommapparat, ja. Der kan du gå direkte på. Ja, men flott. Ja. Da kommer vi inn på soverommet ditt, Siri. Du har ikke mye nakkeproblemer, du? Nei. Er det bedre for en feier å være liten? Ja. Da er det at vi skal ta en test på røykvarselen for å se hvordan huseieren reagerer. Og da tar jeg en liten test her nå. Nå brenner det på kjøkkenet, og da kan dere komme her med meg, og møtestedet er ute. Jeg vil nok sette opp farten litt, da. Det vi må da passe på, det er å stenge, så det ikke kommer inn noe mer trekk enn nødvendig. Da får vi bare vente her. Vi må ikke prøve å gå inn igjen og prøve å redde noe. Det går ikke. Nei. For jeg gjorde nå noe som... Jeg belærte på at han ikke skulle gjøre det, for jeg mistet hatten min. Så snudde jeg meg for å ta opp den igjen. Hei, men man skal vel gå fra alt? Ja, gå fra alt. Ja. Du skal bare ut, og så ringe 110. Det ikke noen gode historier du brenner inne med? Nei. Om sommeren, vet du, da vi drev og feide, og jeg kakka på døra. Kom inn, sa jeg. Og jeg gikk inn da. Da var jeg som gikk splitter naken og støvsugde. Ja. Og da sa jeg til deg at dette har jeg sett nok, altså bare vær så snill og ha på deg klærne. Ja. Feier ikke over henne? Nei. Men da har vi kommet dit at vi skal gå på taket og se om det er noe sot der. Ja, jeg er ikke så glad i sånn stige, men den står... Ja, den står støtt. Jeg står nede her og passer på. Hvor mange ganger var det du hadde falt ned, sa du? Nei, tre ganger. Men du skal ikke tenke på det nå. Jeg har aldri vært sånn her oppe på et tak før. Jeg. Har du ikke vært på et sånt tak før? Nei. Der er en feiekreis som skal feie da pipa. Kan du prøve å feie litt, Magnus? Ja. Det går med hansker, og så slipper du den kreisen ned i skorsteinen der. Ja. Holder du her, og så slipper du sånn forsiktig ned. Ja. Når du kjenner å ha kontakt. Da tar den sotet. Det faller ned i sotluka. Langt ned? Ja. Nå begynner det å stoppe, tror jeg. Begynner å stoppe. Da kan du dra opp igjen. Skal vi se. Det er spennende hvor mye vi har fått nå.
Og nå den lommelykta så lyser hit. Det var ganske mye sot her. Masse sot her. Er det alt det her hos? Ja. Er det sant? Se her. Tar vi spelen der, og så lyser jeg opp i pipa, og der ser du det er rent og fint. Ja, det så det er sotet fjernet. Ja, syns du det var greit med dette her? Jeg syns det var veldig greit. Hva syns du, Marius? Magnus. Magnus, ja. Magnus syns dette var så veldig bra ut. Ja. Ja. Det er bra. OK. Yes. Ja. Du ser helt nydelig ut i drakta, Marius. Marius. Tusen takk. Det var et bra yrkesportrett, dette. Fikk du lyst til å bli feier? Jeg er ikke så glad i høyder, tross min egen kropp. Så jeg ville nok takket nei hvis jeg ble spurt, Jon. Men jeg har et par HMS-relaterte spørsmål. Helse, miljø og sikkerhet. Helt riktig. Ja, fyr løs. Ja, jeg la merke til at dere ikke brukte vernemasker når dere feide. Når dere hadde kreisen nedi pipa der. Ja, det er riktig. Sigurd er av den gamle skolen, og før 77 så var ikke det påbudt. Og han begynte jo som veier før 77. Så da brukte vi ikke masker, rett og slett. Nei. Men det er påbudt? I dag bruker feierne. Jeg følger Sigurds regler. Det er han som har lært meg feieryrket. Ja, men han feier ikke lenger. Han er pensjonert. Han er pensjonert, ja. Ja. Og andre feier i dag bruker masker. Det gjør de. Ja. Okay. Har du noe på miljø? Nei, jeg har ingenting på miljø, men jeg har ett spørsmål på sikkerhet. Ja. Hva er regelen egentlig for sikring av stige? Sikring av stige, altså det er huseierens ansvar å sikre tilstrekkelig for stige, både ved adkomst, sikre mot velt til siden og bakover. Så hvis du skal ha feier på besøk, Jon, så er det du som må gjøre stigen sikker. Ja, ok. Der er regelen klokkeklar. Ja, men strålende, Magnus. Jeg må si tusen takk for god og ikke minst viktig informasjon. Vi lar det ligge til ettertanke. Heisan, håper du likte klippet. For å se flere klipp som dette, så kan du følge vår YouTube-kanal, og det gjør du gjennom å klikke der. Eller så kan du trykke her, og da kan du se hele episoden på Discovery Plus. Ses der. Eller der. Eller her.